Vi har fått med oss vinneren av Pinåsløpet 2014, Kristin Størmelseira. Gratulerer. Tusen takk. Ja, hva var tida di I år? Den ble 32.57, så første gang klarte å bryte den 33-grensa, så det var veldig, veldig godt fornøyd. Ja, hvordan var løypa I år I forhold til I fjor? Ja, det har vært helt fantastisk rundt her I dag. Helt tørt. Ikke fuktig på beina engang, og tidligere så har det vært litt skummelt, særlig nedover når det har vært litt sleipt og glatt, men I dag var det helt perfekt. Var du veldig klar på at altså, været I dag tillot deg liksom å løpe fortere enn før? Ja, jeg var klar over at det var tørt og fint, men samtidig så når de har flyttet løpet fra august til juni, så jeg som skiløper har ikke sprunget riktig så mye enda, så jeg var... Nei. Jeg var litt overrasket over at tok rekorden. Løpsopplegget ditt var litt annerledes I år enn I fjor, for du lå nemlig noen sekund bak ved 6,5 kilometer, eller ved halvtid da. Ja. Hvordan har du lagt opp løpet I år I forhold til I fjor? Største forskjellen var nok at I fjor var det fellesstart sammen med gutta, sånn at da sprang vi lag opp, og I år var jeg for meg selv, så det var ikke egentlig noe bevisst løpsopplegg. Jeg sprang egentlig bare alt jeg hadde hele veien. Ja, det bra. Hvordan motbakketrening, løping I forhold til ski? Det veldig bra trening for dere skiløper? Ja, kjempebra. Det jo egentlig veldig likt som klassisk ski, da, sånn at vi trener mye, mye motbakke. Ja, og hvordan opplegget litt foran vinteren? Har du følt at vi på gang nå? Ja, godt I gang med treninga. Vi har jo litt sånn oppstart 1. mai som skiløpere, og så har fått trent bra et par måneder, og det mye grunntrening nå, og mye variert trening. Og, ja. Ja. Ja, du fikk I hvert fall en klar førsteplass, og hvor lenge var du foran nummer 2, husker du det? Det husker jeg ikke faktisk. Nei. Du var I hvert fall klar damevinner da. Så vi ønsker deg lykke til videre nå, så får du kjempe, og så håper vi på at du får en individuell gullmedalje snart I neste start. Tusen takk for det. Ja, det tusen takk for det.